Jo, I alltid framgången til Setrinum, hon kommer årsak av en god med sin arbeid. Man har marstra for Setrinum ikke bedre til hans hjørne, og det er ikke sånn amon. Og at Setrinum så opp og uppbyggingen for en opp, og det er ikke en stor amon eisne. Hukbordet mot Setrinum som brøtter. Danmark ikke en annen retta løsning langer. Nå er Setrinum et godt alternativ, og det er ikke sånn eisne amon til noen. Og at Setrinum så forstod ikke opp alt av 4 år eller i fjør. Hva skal tage amon mot det? Og I kapper ikke mot SO I Danmark, jeg har følt timer ved Føroyum. Her det to muligheter for forbedring til samfunnsrom. Lesser uboende som man tar seg snakk om nå lenge til. Her kommer, her vil kanskje komme til næmingafelagnum, det 100% sikker på. Og et campus, så det her med 15 delter spredt rundt kring havnene. Her finnes et campus, så det skaper helt annet lesser omkvar i havnene. Man tar seg som havnene som man lesser på I, halte man kan gjerne forbedringer her eisene. For at slå av 4 til Setrinum til dømes at her var brøyt opplæringatøyene til bare rundt og rundt. Og at man kan uppbyggingen opp, så vant jeg ikke flere folk kommer til for. Jeg leser, bare føringer og utenlandsråd.